Velkommen tilbake til Trond spiller Minecraft med Tekkit Mod. Sist jeg spilte, så avslutta jeg her i denne hula som jeg var på vei ned i. For å skaffe noe mer ressurser, sånn at vi kan få lagd oss litt mer saker. Og det viser seg at dette her kan være et fint sted å skaffe seg ting på. Så jeg ser masse ressurser i hvert fall. Jeg ser masse kull. Jeg trenger masse kull. Så, og det er bra. Det er bra, veldig bra. Vi prøver å komme oss ned her på en trygg måte. Se her, ja. Her har vi... Hva var det? Tinn, ja. Tinn, det trenger vi masse av. Tinn er bra. Tinn må vi ha. Vi ser om vi klarer å komme oss ned her uten å brekke armer og ben. Ben, faktisk. Armer og bein. Skal vi se. Her høres ut som det er et eller annet som har lyst til å hilse på. Litt kvarts ser jeg borti her. Er det noe rundt hjørnet der? Ja, der er det noe, et eller annet, vet du. Et eller annet som prøver å komme seg ut av skyggen. Skal jeg hjelpe deg ut av skyggen? Kom da. Oi, se her da. Det her bare, her er en, oi, er det? Slutt da. Skal bare hilse på deg. Se her. Hils. Kommer det noen bak meg nå? Hei. De edderkoppene var litt ekle. Kom igjen da. Kom igjen da. Ja, kom da. Kom og hilse på. Kom da. Kom da. Ja, kom igjen da. Sånn ja. Oi. Jeg ser. Der ja. Se der. Det var ikke noe skummelt det. Fort gjort. Ta med denne kvartsen. Oi, se her. Det er det det var. Jeg tror jeg treffer på en sånn ravine eller noe sånt. Ta-da! Det har vi gjort. Her er saker. Mat for Mons. Skjæl. Vi henter. Vi bare, her er det bare å begynne å samle, vet du. Kan jo dette være litt sånn langtekkelig, kjedelig å se på. Så hvis dette er noe du ikke vil se på, så må du gjerne kommentere det under videoen. Og si at slutt med mininga, vi vil se andre ting. Så skal jeg ta hensyn til det. Om det er mange som ønsker å ikke se på at jeg... Bare løpe rundt og samle masse greier. Stasj. Vi tar denne siden her først, tror jeg. Så egentlig tryggest ut sånn akkurat nå. Jeg hører deg, zombie. Jeg hører deg. Men hvis du vil hilse på, så må du komme til meg. For jeg går ikke til deg. Deilig. Masse kull. Det trenger jeg ut. Lage mat og brenne mineraler. Se der. Level 20, ja. Jeg får vel ta oss og lage meg. Må lage meg et enchantment-bord. Etter hvert. Sånn at jeg kan få forbedre verktøyet og våpnene mine litt. Så må vi huske å spise da, tror jeg. Til motsetning til hundene, så spiser ikke jeg råttent kjøtt. Fikk nesten litt dårlig samvittighet å gi disse hundene dårlig. De spiser jo, de får det servert i da, vet du. Yes, er det gull her også? Gull! Jeg har også sett... Jeg vet ikke om det er med i denne... Oi!
Jeg vet ikke om det er med i denne her. Det skal vi sjekke med en gang. Skal vi se. Det som er kjekt å ha med seg, se her, ja. Backpack. Backpack, det er noe vi må lage. Skal vi se. Lær. Å, ja, det var egentlig ganske enkelt. Det gjør at du rett og slett får en slags ekstra kiste i inventoren din. Sånn du kan legge da ting i den, i tillegg til så her har vi noe folk bort på, synes jeg, så noe som skvatt rundt hjørnet der. Fortsett å grave. Hvis noen tok den referansen, så har jeg bare å si fra. Wow. Har vi den der var den. Ok. Hvis jeg sover nå, er det dumt? Det er kanskje dumt. Å nei. Jeg må ha med et sverd. Det var ikke noe gøy. Skvatt en smule. Bare bitte litt. Nei, men det er greit. Vi må bare løpe tilbake igjen, og så ja, nå bare går det her. Jeg ble jo helt tatt ut av denne. Jeg lager meg et par sverd, for det kan hende at jeg må slåss meg sånn, ja. Da blir det bare tull der, vet du. Kan hende at jeg må slåss meg tilbake, skal vi se. Se der, ja. Der står det. Der, ja. Der var en sånn en, ja. Prøve å komme oss bort igjen i en bit, for å si det sånn. Ikke noe gøy å bli sprengt i filbiter. Der har vi en edderkopp, ja. Kom igjen. Jep, sånn. Dø nå, sånn. Yes, nå kommer sola opp. Det hjelper jo en del. Hvor var jeg? Nå er jeg døde. Der er det en creeper, ja. Creeper, ja. Fint. Flott. Ha deg vekk. Du altså. Å du. Igjen. Dette er jo... Jeg føler seg at det går ikke så bra, dette. Kan sola komme opp nå? Åh. Kommer sånne folk med sånne... Jeg var jo rett nede der, da. Hva er det? Ja. Sånn, ja. Og da fikk vi pil litt sånn her og der, ja. Var det her jeg gikk ned, tror jeg? Eller var det lenger opp? Jeg husker ikke. Jeg tror kanskje det var oppi her jeg gikk ned. Her var det nok jeg gikk ned. Ja, her var det. Jeg håper ikke tingene mine er borte. Nei. Vær så snill å si at ikke tingene mine er borte, for det, jeg hadde jo fått samlet en del, da. Jeg hadde jo det. Ermer, er tingene mine? Ja, der er tingene mine, vet du. Ja da. Hva skjer nå? Har jeg ikke... Wow! Det der er lyden av en sånn creeper-ting. Liker ikke. Sånn rotten flesh, det trenger vi ikke. Hvorfor hadde jeg plutselig mer ting nå enn jeg hadde når jeg... Når jeg startet alt der på siden? Ja, sånn. Og sånn. Vi kaster salen. Ja, plukk opp salen.
Flaggermus, hysj. Gå vekk. Å nei, å nei. Dette var litt mer spennende enn jeg hadde håpet på. Vi trenger ikke sånne sverd. Vi må spise litt også. Jeg vil ha den. Der vil jeg ha. Er det fullt nå? Ok, skal vi se. Nå, fokus. Fokus, Trond, fokus. Nå må vi se hva vi skal gjøre her. Nå er han der. Nå er det en sånn en, vet du. En sånn endermann på gang her. Skal du være, hvor er du? Neida, men ellers. Vi synes det er hyggelig her nede i hulene. Ja da. Klarer ikke å tenke klart igjen nå. Sånn, vi må ha noen fakler. Vi må sette ut noen fakler. Masse lys. Jeg liker å ha lys. Liker du å ha lys, flaggemus? Det gjør jeg. Oi, vekter jeg kompisene nå. Er det... Kan vi ikke bare gjøre sånn, litt sånn? Sånn? Kan jeg liksom, kanskje få grave litt i fred her? Jeg liker å grave i fred nå. Jeg vil være i fred. La meg være i fred. Er det to opp her nå? Ja, det er det. Sånn, kanskje jeg får grave litt i fred, og så høre litt på lyden fra en enderman. Grave til musikken av enderman. Åh, jeg så ikke på deg, jeg. Jeg så ikke på deg. Jeg bare holder på her borte, jeg. Det her jeg holder på. Tralala. Ja da, men uansett så tror jeg kanskje at nå har jeg spilt inn lenge nok. Så da må jeg nesten nødt til å avslutte her akkurat her og nå. Helt ærlig så har jeg faktisk glemt den klokka igjen, det må jeg. Mer strukturert på den klokka, tror jeg, altså. Må det. Nei, men jeg avslutter her, i hvert fall. Og så sier jeg takk for nå. Takk for at du så på, ikke minst. Håper du liker å se på det jeg har å lage. Så om du vil se mer, trykk liker. Abonner gjerne på kanalen min. Det synes jeg er veldig koselig. Så... Fra nede her i hula, så sier jeg takk for meg, takk for at du så på, og ha det bra.